Hei alle sammen, velkommen til en splitter ny video her på min kanal. I dag så skal vi summere 2020, som har kanskje vært det året som det har skjedd mest. Og det har kanskje skjedd mest negativt, tror jeg folk kommer til å oppsummere 2020-året på. Det har liksom vært, ja, det har vært noe som har skjedd hele tiden. Så det er, 2020 vil jo bli husket som et historisk år. Spesielt for koronapandemien. Det kommer derfor ikke som noen overraskelse at det er koronaviruset som dominerer nordmenns søk dette året. Vi har alle vært gjennom store utfordringer, og myndighetene har lagt regler på hvordan vi kan leve det året her. Og det har vært begrensninger i hvor mange vi kan møtes, avstand, sprit, altså det er veldig mye som har vært begrenset det året her. Så vi kan forvente veldig mye av koronaviruset i den videoen her. Topp 10 søkefraser i 2020 er koronaviruset, som ikke er noen bombe. Det betyr at koronaviruset har vært brukt mest i det vi nordmenn har søkt på. Så nummer 2, USA-valget, for det har vært valg i år, og det har vært et ekstremt spennende valg, Donald Trump. Har stilt i gjenvalg, som har blitt, han har blitt husket som USAs verste president, mens tilhengerne hans er veldig fan av han. Personlig hater jeg han, så jeg er ekstremt glad for at han nå forlater Det Hvite Hus den 20. januar. Så USA-valget har kommet som nummer 2, det er vi veldig interessert i her i Norge tydeligvis, og nyhetskanalene de sender jo valgsendinger like lenge som det gjør i USA, og hvorfor det er sånn, om det er fordi at vi nordmenn er interessert i det, vet ikke. Nummer 3 er Joe Biden, som blir USAs neste president. Og i tillegg til valg så kommer da FHI, som er Folkehelseinstituttet. Og da har sikkert folk søkt opp via regler og restriksjoner og anbefalinger som de har kommet med tanke på koronaviruset. Nummer 5, koronasymptomer. Jeg personlig har jo merket det at hvis, i hvert fall nå i den tiden vi er i, så blir man ofte litt sånn forkjølet. Og da tror man at man har symptomer på korona, selv om man bare er forkjølet. Og fordi symptomene er ganske like da, så da er det lett å blande de symptomene med hverandre. Så det har folk søkt på. Nummer 6, munnbind. Her jeg bor er det enda ikke påbud om munnbind, men det er flere og flere som bruker det. Mens andre steder er det påbud på kollektivtransport. Førstegangstjenesten, en suksessserie som Herman Flesvig slapp 2 pilotepisoder av, var det 2? Jeg husker ikke. I fjor, på den tiden i november i fjor, sånn cirka, jeg husker ikke. Og på grunn av koronaviruset så ble det på en måte forskjøvet, men endelig så kom da episodene av sesong 1, som er ekstremt spennende, og det er en veldig bra serie. Jeg anbefaler den sterkest at folk ser den, den er veldig bra. Kobe Bryant, en verdenskjent basketballspiller som døde i en helikopterulykke tidligere i 2020, før koronaviruset spredde seg fra Kina. Så det har nordmenn søkt på. iPhone 12, det er en iPhone, en telefon fra Apple, som ble sluppet i år. Og sist, koronaviruset i Norge. Så det er da topp 10 søkefraser, altså de ordene har blitt brukt i en søkesetning i Google sin søkemotor. Så har vi hva er det? Da regner jeg med det er topp 10 her også. Hva er pandemi? I og med at koronaviruset har blitt en pandemi, så lurer folk på hva en pandemi er. Fordi det er ikke så vanlig. Jeg personlig har ikke opplevd noen pandemi i de 20 årene jeg har levd. Men nå har jeg gjort det, og da kan det være greit å vite hva en pandemi er. Hva er et virus for koronaviruset? Eller covid-19, som er det medisinske ordet,
blitt betegnet som et virus. Så har vi nordmenn søkt på hva er Sian? Hva er koronavirus? Hva er valgmenn? Valgmenn, det er jo de som faktisk velger presidenten. Hver delstat har et visst antall valgmenn utifra folkemengden. Så bestemmer da velgerne i den delstaten, flertall demokrater eller republikanere, hvem de valgmennene skal stemme på. Og det er lagt ned lover i flere delstater at valgmennene må følge det folk har valgt, men det er jo til syvende og sist opp til valgmenn om hvem de ønsker å stemme på. Da er det bøter og så videre som de kan få da. Så har vi nordmenn søkt på hva skriver man på konfirmasjonskort. Så det er tydeligvis noen som folk lurer på. Hva er globalisering? Hva er vaping? Hva betyr simp? Det har jo TikTok litt av skylden i. TikTok får jo skylden for mye egentlig til å på en måte gjøre ting til en trend. Så det er grunnen til det. Og sist, hva er epidemi? For det har også koronaviruset vært tidligere år. Så hvordan smitter koronaviruset? Hvordan kjøpe aksjer? Hvordan bruke munnbind? Hvordan slette Instagram-kontoen? Hvordan regne ut feriepenger? Hvordan oppsto koronaviruset? Hvordan permittere ansatte? Så her har det tidligere vært noen som har ansatte og lurer på hvordan man permitterer det. Hvordan klippe håret selv? Tidligere i mars-april så var jo frisørsalonger stengt, så da måtte jo vi nordmenn klippe oss selv. Hvordan teste seg for korona? Og hvordan skrive søknad? Så det er det vi nordmenn har lurt på og søkt mest på det året her, i 2020, som snart er ferdig. Det er snakk om bare en dag, altså det er snakk om 2 uker. Så er vi ferdig med 2020, og jeg gleder meg ekstremt mye til 2021, selv om jeg vet at starten og kanskje store deler av 2021 også blir ganske lik som 2020, med mindre vaksiner fra Pfizer fungerer. Så håper du likte denne videoen her, gi den en tommel opp, følg mine sosiale medier, de er linka under, så snakkes vi i neste. Crashing, hit a wall.